Jeg måtte... Vi begynte å tenke, skal han sette den i dag? For det var tre store, store sjanser før den endelig satt. Ja, jeg tenkte sånn også, men jeg fikk i hvert fall sjansene. Så fikk jeg en nydelig innlegg fra Jonas, og nesten ferdig skåret. Men det var et flott mål, og deilig å få første målet. Men så det som du skulle springe ut av stadion her, eller flere? Ja, jeg visste ikke hva jeg skulle gjøre, så var jeg, jeg i hjørnet til slutt, og så skulle jeg få en... pizza eller noe ute på stadion, men nei, det var veldig gøy. Du fikk sjansen fra start til deilig for deg selvfølgelig, hvordan synes du det gikk? Jeg synes det gikk ok, og jeg fikk i hvert fall mange sjanser. Burde selvfølgelig skort mye, men skort fint mål og jobbet hardt, og vi vinner 3-0, så ja, jeg tror vi alle glade. Vi virker veldig sterke nå. Ja, det fantastisk forsvarsspill av alle mann, og holde nullen, jeg vet ikke hvilken kamp på rad det og da det vanskelig å ta på kamper. Og hvis vi fortsetter sånn, så vi god rydde, men blir utrolig tøff kamp mot Tromsø borte, allerede på torsdag, så vi må nullstille snart.